Du er jo også ganske åpenhjertig om bakgrunnen din og forteller om andre ting i ditt liv som, som nettopp har betydning for de store spørsmålene. Og du forteller jo mye om betydningen av å ha et avklart forhold til hva som betyr noe. Ja, det er klart at derfor ikke jeg sovet i natt. Det er fordi at denne boken her er jo litt mer personlig enn det jeg som forsvarer selvfølgelig er. Men jeg tenker at hvis man skal si noe fornuftig om verdier, hva som er førende for et menneske, for en organisasjon, for en bedrift eller for et land, så må du jo fortelle litt hvordan disse verdiene er blitt til, hva som ligger i bånd, hva som er skapt frem, og da er jeg nødt til å fortelle litt om hva som har vært av betydning for meg. Så jeg kan ikke si det er noe jeg angrer på sånn i det store, men det er klart det er mye jeg skulle gjort annerledes. Men det blir mer av personlig karakter også. Jeg tenkte for eksempel den første dagen, det gikk på sikkerhet med egen familie for eksempel. Det var jo helt blåhøyd av meg, og det hadde jeg mange sørgelige natter netter senere, når jeg tenkte på hva kunne skjedd, og jeg ringte ikke hjem engang og fortalte om at det var et veldig usikkerhet mot det. Så det angrep på, men det er klart at det er ting som man lærer når man står i en sånn sak, men i det store og hele så angrer jeg ikke. Tvert imot tenker jeg at det var en brikke i et stort system som fungerte godt, og det røyde på som verst, og det er jeg glad for. Har du forandret deg som menneske? Altså det jeg prøver å beskrive i boken, det er jo at nå nærmer jeg meg å... Nei, jeg sier 49, for jeg er ikke 50. Og jeg er utrolig glad for at jeg var... Altså jeg er ikke gammel, men at jeg i hvert fall har blitt såpass gammel før denne saken kom, fordi at da har du en del ballast med deg i livet. Og den ballasten er jo det som har formet meg, og jeg skriver en del om den boka, hva som har formet meg. Så jeg tror ikke jeg har forandret meg sånn vesentlig som menneske, men det er klart jeg har lært mye. Og særlig dette, altså denne voldsomme virkningen av når et samfunn helt unisont fokuserer på en verdi, hvor viktig den er, fra at det da i løpet av noen uker går fra sinne og raseri, til rett og slett en felles bunad, og etter hvert også ikke minst en stolthet rundt hvordan man løste saken på, det har jeg lært veldig mye av. Og det synes jeg sier mye om et samfunn, og det sier også mye om hvordan man kan prøve å løse andre konflikter som virker veldig fastløste. Men hvis vi fokuserer på grunnleggende spørsmål, så kan også resultatet bli godt. Så det har jeg lært. Men jeg tror ikke jeg har forandret meg så mye. Ja, altså, noe av min hverdag er jo selvfølgelig annerledes, det er den jo. Men jeg håper at det er stort sett den samme. Jeg får i hvert fall en melding om det hjemme, at jeg liker det her hjemme som jeg har vært.